Er det mulig? Jeg er sikker på at det finnes lover mot disse lovene. Jeg skjønner ikke at Carrie måtte begraves hvis hun ville være i timen. Og jeg fatter ikke at de brukte gjødsel i stedet for jord. Vi må gjøre noe. Hva kan vi gjøre? Han har hele skolen i håndfladen på den rare kjøttrosa tingen i enden av armen hans. Uansett hva dere gjør, gjør det fort. Han tvang meg til å få en kropp. Jeg har hjertet i munnen. Selv om etter smaken å bedømme, så kan det være andre innvoller. Han har rett. Vi må være raske. Jeg mener, halve klassen er allerede på ondskapskontoret og blir fiksa. Fiksa er noe bra, ikke sant? Si det til en hund. Bumble. Darwin. Deres tur. Basami? Greit. Vi kommer med en gang. Hvem er du? Jeg er Tina. Hvem er du? Jeg er Tobias. Hvem er du? Susi? Ja! Ok, det var en kjempeforbedring. Allikevel. Hva er det som haster? De som oss. Det er helt smertefritt! Alt er bedre som. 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 Tro meg. Det er for deres eget beste. Hva er det du gjør med dem? Jeg fikser dem, og forvandlingen deres er nesten fullført. Nesten? Fordi jeg la inn rumpa mi der. Men ja, det også. Spor dem opp! De må ikke få lov til å flykte! Jan Banan. Hæ? Får han gjort med deg, kompis? Ikke glem hvem du er. Shhh! Banana. Nei. Banana. Banana. Banana.